Det är en familie som var som alla andra. Hverdagen var travel, men för övrig helt perfekt. Är snodig var förkjølelser från Kina kan förändra för oss som nettopp flyttet till ett oppussingsobjekt. Nå må vi jobba hemifrån, så där har vi kontor. Och i tillägg må vi göra det vi kan som far och mor. Och Sander stod upp kvart på sex och Kaja lite för sju. Och då tvillingarna vaknade var det ingen väg att snu. På toppen av det hela har vi nettopp fått oss hund. Och därmed är det klart för en harmonisk morgonstund. Hjemmeskolen startet med halvannen time matte. Da gikk iPaden i veggen, Sander orket ikke mer. Så da ble skjermen knust, jeg sa, den må han erstatte. Han låste seg på rommet sitt i første frikvarter. Så slang jeg på meg dressen for å være helt precis. Til videokonferanse med en kunde i Paris. Men Sander skjøt med vannpistol og da ble Kaja sint. Vi bestakk henne med brus og tre sesonger labyrint. Og da babygrøten brant seg så var kaoset komplett. Og jeg drømte om en øl og klokka vakke en gang ett. Kona fikk en jobbrapport som plutselig skulle leveres. Så jeg gikk på butikken, noen hostet i en kø. Og i løpet av et sekund så måtte alt desinfiseres. Det tok en times tid å kjøpe saft og knekkebrød. For øvrig var alt utsolgt. Dagens lekre middagsrett ble 8 poser nudler og en overstekt baguett. Sander ville ikke spise. Kaja hentet seg en is. Mens kona gjemte hodet sitt bak gårsdagens avis. Da sa jeg at korona setter følelser i spill. Og det sies vi skal sitte sånn i 16 uker til. Da barna sovnet prøvde vi å glemme at det var krise. Og nyte et glass vin på Norges kaldeste balkong. For på TV var det sinna snekker Sverige i reprise. Og lagerkrigen Kanada i 14. sesong. Men vennetreff på Skype, det var visst skikkelig genialt. Så vi drakk lunken risling mens vi skålte digitalt. Men Kasper var blitt arbeidsløs og kona var i sorg. Tom satt i karantene for han var i Göteborg. Men alle skålte høyt, så mye bedre det skal bli. Når NAV-systemet er på plass i 2029. Fire unger og to voksne i et rekkehus alene. Hvor begge ber til Gud om at vi snart blir permittert. Fra jobben som foreldre i koronakarantene. Det er et under at vi ikke snart er separert. Vi gleder oss enormt til denne krisen har tatt slutt. Og til å slippe å bruke antibac hvert 8. minutt. Da kan barna gå på skolen, vi kan jobbe på kontor. Og endelig kan tvillingene dra til bestemor. Da kan vi legge ferien vår til sydligere strøk. Og dra på hytta uten å få heimevernsbesøk.